Hallo alle sammen, det Matboksen her. Velkommen tilbake til A Link Between Worlds. I forrige episode gjorde vi oss ferdig i Swamp Palace, vi fikk en kul ny blådrakt, og vi reddet den første stagen. Og i denne episoden skal vi gå på leiting og se om vi kan finne et nytt tempel. Eller i hvert fall komme oss nærmere dit. Takk Gud for at det var en trappe der, jeg trodde jeg var støkk for et lite sekund. Jeg hører en Maya Mai. Og jeg ser en Maya Mai. Maya Mai, jeg kommer for redningen din. Eller ja, noe sånt. Jeg skal redde deg, sånn at jeg kan få en reward egentlig bare derfor. Hvis jeg ikke hadde fått noe, så hadde jeg ikke giddet. Du fikk tak i enda en lost Maya Mai. Vi har 21, vi trenger 9 til for å få en ny premie. Og det et stykke unna. Ok, jeg tror for å komme oss dit vi skal, så må vi tilbake til Hyrule. Har vi vært her inne? Det tror jeg vi har. Så jeg må bare se om vi finner en rift, komme oss tilbake til Hyrule, og så får vi se hvor det vi drar hen, med tanke på kartet og sånn. Hva om vi prøver å gå ned til høyre denne gangen? Det et kryss på andre siden av veggen her. Så la oss se om vi kan finne det krysset. Her fant jeg en rift, så la oss gå tilbake til Hyrule. Da vi tilbake. Hei, sa Hastrala. Skal vi se. Jeg har 677 penger, så jeg tror ikke jeg har råd til å kjøpe noe hos Ravio dessverre. Så jeg får vente litt før jeg kommer tilbake dit og kjøper flere våpen. Ser deg. Jeg vil tro. Jeg hørte en Maya Mai. La oss se om vi kan finne Maya. Og den der! Men jeg vet ikke helt hvordan det kommer ned til det vannet, så det får bare være der litt til. Skal vi se, hvor kan det være en rift som tar oss til det stedet i Hyrule som vi trenger å være? Det vet jeg ikke, men vi får bare lete litt rundt. Shurupis, thank you very much. Veldig hyggelig av deg, Mr. Kråke. La oss se, det må jo være en rift et eller annet sted. Tror dere ikke det? Rift et eller annet sted i nærheten. La oss gå denne veien. Leting etter rifter. Jeg hører Maya Mai. Men hvor? Det vet jeg ikke. Og der en rift! Du, der det rift, og så kommer jeg meg dit. Åh, du, det tror jeg vet det. Jeg må sikkert hoppe ut i vannet der. La oss gå denne veien. Så vi ser om vi klarer å komme oss til den riften. Den burde sikkert ta oss til det stedet vi skal være. Tror du ikke det? Kan jeg bli etter med veggen her, da? Det kan jeg ikke. Hva skal jeg komme dit, da? Åh, jeg skjønner! Men før det, så har vi en Maya Mai her. Jeg tror det var den vi så, faktisk. Da har vi 22 Maya Maier, og vi trenger 8 til. Ok, vi blir med ett med veggen her, og så må vi gå over til neste screen. Og på denne måten gå gjennom denne cracken i veggen. Det var en litt kul måte å gjøre det på, faktisk. Forhåpentligvis tar denne oss. Denne tar oss rett bort til der vi trenger å være, tror jeg. Hva skjer nå? Velkommen tilbake til Laurel Kingdom, Link. Ikke langt herfra det en labyrint som bygget til å holde kraften av flammer. Du må finne en måte å kontrollere flammene. Jeg merker også en sterk tilstedeværelse i dette stedet. Ingen tvil om at det en sage. Gå nå, bare du kan hjelpe. Det sier jeg, Hilda of Hyrule. Vi har litt sånne... Vi har litt sånne B-rank... Eller B-tier Soras i dette området. Hvis jeg kan hoppe her. Jeg regner med det inn her vi skal. Maya Mai! Maya Mai! Kom til meg! Yay! 23! Skjønner ikke helt hvordan disse Maya Maiene kommer seg gjennom... Kan jeg snakke med deg? Åja! Jeg trodde kanskje du var snill, siden du bare sto der. Men jeg tror kanskje ikke du er snill allikevel, ja. Jeg tror jeg ser hvor jeg skal den. Men hvordan kommer jeg med dit? Det et stort spørsmål. Nå driver jeg bare svømmer rundt omkring. Jeg må finne en vei å komme meg opp på. Dude, det en gigantisk skildpadde? Åh nei, jeg ble separert fra mine små skildpadder. Du må hjelpe meg å lete etter dem. Du bare må. Ok. Hvordan da? Jeg trodde kanskje jeg skulle bruke deg til å styre, men tydeligvis ikke. Ok, vi får se etter skildpadder da. Vil du tro kanskje de i vannet et eller annet sted? Er ikke det en skildpadde ting å gjøre, å være i vannet? I hvert fall det jeg tror. Åh, endelig land. La oss gå opp her. Hva du for... Oi, skildpadde! Hei! Oi, Link, du var sterkere enn jeg trodde. Åh, takk, takk, takk! Jeg var så... Jeg satt så fast da, liksom. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Alt var opp ned. Bare hyggelig, Mr. Skildpadde. Jeg regner med en Maya Mai under her, det får vi ikke gjort noe med dessverre. Vekk med deg. Jeg vet ikke hva de de ligner litt på en sjokko. Hva skjer hvis jeg gjør dette?
Hallo, det skulle totally ha gått, men det gikk ikke av en eller annen grunn. Ok, jeg fant en skilpadde. Jeg vet ikke hvor mange skilpadder hun har. Åh, jeg fant en til! Hallo, ikke plag skilpadder. Det er ikke lov det, faktisk. Det er ganske frekt gjort å plage stakkars forsvarsløse skilpadder. Det er faktisk veldig, veldig frekt. Fikk med deg. Sora. Jeg vet ikke hva disse er. De er jo ikke helt Sora, men det er liksom en sånn off-breed av Sora eller noe. Jeg vet ikke. Jehe! Vi reddet en skilpadde til. Det var to. Regner med deg tre. Å, tusen, tusen takk. Det var så skummelt. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Bare hyggelig, min skilpaddevenn. Jeg ser den hjertedelen. Jeg vet ikke hvordan jeg kom meg dit. Har jeg vært her? Nei, jeg tror ikke det. Ikke crash, please. Jeg vil helst ikke at det skal krasje. What? Er det butikk her også? Hva er det de selger? Du selger en gullveps? Selger veps, gullveps og en fe. Ok, kult, men jeg trenger ikke det egentlig. Jeg tror jeg klarer meg. Skal vi se... Skilpadder! Maya Mai! Hva er det? Å nei, du, det var skikkelig creepy. Det der setter jeg ikke pris på. Det var dritcreepy. Du kan ikke bare komme til livet på den måten der. Det er veldig, veldig uhyggelig av deg. Her har vi en rift til, men jeg vet ikke om jeg gidder å gå i riften, eller skal jeg det? Jeg vil bare se hvor den tar meg en. Jeg vil bare se hvor den tar meg en. Siden jeg først er i området. Siden jeg er her, liksom. Hvor er vi nå? Ok. Vi er på utforskning. Og vi kommer ikke til veien. Ok, det er ikke noe vits at vi går her, tror jeg. La oss gå tilbake til Low Rule. Det så ikke ut som den tok oss til noe kul sted, egentlig. Jeg er litt skuffet. Jeg er litt skuffet, må jeg si det, altså. Litt skuffet over det. Men jo, vi har en skilpadde til, tenker jeg. Så la oss lete litt mer. Den tar oss opp river. Jeg vet ikke om det er noe vits. Og jeg ser en skilpadde til! Og på veggen der. Hvordan kom du deg dit, Mr. Skilpadde? Skal vi se. La oss se om vi kan få hjelpe den herfra. Det er ikke sikkert. Jeg tror kanskje ikke det blir høyt nok. La oss prøve. Å, det går! Det går totally. Jeg regner med det var den siste. Å, tusen, tusen takk! Veggen var så klissete. Den ville ikke slippe meg. Det må ha vært alle. Jeg tror det var det. Yay! Vi reddet alle skilpaddene og hjalp mor skilpadde. Oi! Så kult! Du fant alle babyene mine. Takk så mye! Jeg beklager at jeg ikke har noe jeg kan tilby deg som en belønning. Hvis du trenger en ride et sted, så kan du bare hoppe på da. Ja, jeg tror jeg trenger det. Jeg tror jeg trenger det for å komme meg til tempelet. For det ser ut som det er ganske så høyt oppe. Så hvis du vil gi meg en ride, så setter jeg veldig stor pris på det. Fru skilpadde, hvordan du ble av? Skilpadde? Au! Hvor ble du av? Hallo? Bare svømmer du rundt omkring? Skilpadde, du var her i sted. Hvor er det du har gjort av deg? Åh, hei skilpadde! La meg klatre om bord, please, thank you. Tusen takk! Åh nei, jeg skleia. Jeg regner med at hun bare går liksom frem og tilbake. La oss stå oppe her og se hvor henne tar oss hen. Thank you. Åh, kan jeg gå ombord her? Yeah! Tusen takk, fruken skilpadde! Veldig hyggelig! La oss aktivere denne! Du, siden det flammer der, kan jeg bruke... Har jeg Ice Rodden? Har jeg kjøpt Ice Rodden? Jeg husker ikke om jeg kjøpte Ice Rodden eller lånte den. Jo, jeg gjorde det. La meg prøve en ting. Ja! Det var riktig! Så bra! Da har vi det vi trenger. Da kan vi gå inn i dette tempelet. Jeg var ikke klar for å gjøre tempelet med en gang, men greit. Her er vi. Turtle Rock. Du, det er jo et tempel i... Link's Awakening også, tror jeg. Er det ikke det? Tror du det er det? Spennende. Åh, du, se! Hele tempelet er liksom en skilpadde. Det er veldig kult, da. Det er en knapp oppå der. Og så skal jeg komme meg dit. Veldig kul mekanikk. Jeg kan fryse dem for å komme meg dit jeg vil. Au. Skal vi se. Hva skjer hvis jeg går denne veien? La oss gå inn her. Hvor er det denne tar meg en? Jeg vil bare se hva denne gjør for noe. Og det er en mace. Det er en mace. Den tar oss til alle armene, ser du sånn? Nå kjører jeg sånn.
Jeg rekker jo ikke den borteste der, da. Au, ok, jeg tror ikke det der er greia å gjøre det. Jeg tror vi må gjøre det på den måten her. Jeg tror vi heller må liksom lage oss en vei sånn. Ok, det der går. Jeg er nærme nok! Kødder du? Herregud. Det skal ikke være så vanskelig, vet du. Link! Link, kan du please bare putte is der den burde være? Der. Burde ikke være så vanskelig. La oss bare take it slow and steady. Jeg må også vente på magien min. Å nei. Link, hvorfor må du putte isen så langt unna? Ok, dette må jo gå. Yeah! Der! Så vanskelig det der skulle være. Den tar oss ut! Her er ingenting, bortsett fra noen feer. Hihi. Men jeg trengte hjertene da, så takk. Ok, da vet vi det. Da må vi komme oss tilbake igjen. Ok, takk. Yay! Ta meg vekk herfra, jeg likte ikke det rommet. Det var alt for mye flammer. La oss gå inn her. Ok, jeg har ikke funnet den eneste kiste. Hva skjer hvis vi gjør dette? Ikke noe spennende. Greit. Det var ikke så mye spennende der borte. La oss prøve å gå andre veien. Plopp. Hvor tar denne oss hen? La oss se. Au! Jeg tror ikke vi kan gå den veien enda. Det ser ikke sånn ut, så da prøver vi å gå andre veien. Jeg så ikke noe flere steder å gå, så da gjør vi sånn. Og i sted gikk vi til høyre, så la oss gå rett frem nå, da. Du, jeg ser den der... Kan jeg skyte den herfra? Jeg tror jeg må ta fram pilene mine. Seriøst, er det ikke høyt nok? Det der burde jo vært høyt nok, så var det ikke det. Are you kidding with me? La oss gå denne veien nå. Jeg ser nøkler oppe. Jeg vet ikke helt hvordan jeg kommer dit, så la oss gå rett frem. Miniboss? Nei! Du, jeg hater de der. Jeg er ikke noen fan av Wistrobes. Ikke noen fan av Wistrobes i det hele tatt. Nei, kan dere slutte å være der oppe? Det er faktisk veldig frekt. Faktisk veldig frekt. Dere må komme ned. Det er ikke lov å være der oppe. Jeg tror ikke de ble skadet av det. Jo, jeg drepte den ene! Men vil du ha is da? Åja, jeg trodde kanskje Ice Beast Robin måtte bli drept av Flammerod, men det så ut som det gikk med is allikevel. Ok, vi går nedover. Så det er en kjeller i dette stedet også. Jeg ser så mange kister, jeg aner ikke hvordan jeg kommer til dem. Ok, kult. Vi gjorde den tingen der. Jeg vet ikke om det er bra eller ikke. Men jeg gjorde det i hvert fall. Ok, så det virker som vi må bare ta ut alle disse, at det er lurt. For de aktiverer nye ting. Kjekt å vite, kjekt å vite. Den til her. Vi må bare få ut alle disse Wistrobesene. Den blir beskyttet. Ser du sånn? Det så ut som den blir beskyttet av... Ja, den blir beskyttet. Jeg tror ikke vi har tatt den nå. Rett og slett. Disse blir garantert livet. Jeg kan ikke skjønne noe annet. Yeah. Jeg var ganske sikker på at det der kom til å skje, skjønner du? Nei. Ok. Blitt is, au! Der likte jeg ikke. Hjelp! Au! De skadet meg så mye, hallo! Jeg hadde vært død hvis det ikke hadde vært for den blå tuniken min. Au! It's not good. De der likte jeg ikke å slåss mot. De likte jeg ikke i det hele tatt å slåss mot. Ok, da er vi en snarvei til starten av tempelet. Men jeg er ikke ferdig her nede enda. Jeg må gå til høyre også. Så langt vi kan komme oss dit. Ja, det kan vi. Ok, vi har sånne blobber. Jeg kan fryse den. Nei. Jeg hater sånne beamos. Kan jeg skyte den? Det går ikke an å skyte mellom, vet du. Ok, jeg ser nøkkelen min. Løp! Inn til meg, thank you. Vår første nøkkel i Turtle Rock. Og så må jeg fort meg tilbake igjen. Og ut! Yay, vi klarte det! Skal vi se... Jeg tror ikke vi kan gå noe sted herfra, så vi får... denne så jeg ikke sta. Ja! Da må vi prøve en ting. Jeg må få beseir... Au! Jeg kan ikke bare spåne inn der, Wistrobe. Jeg så deg ikke. Og da lager vi flere plattformer.
Og jeg tror jeg vet akkurat nå hvordan jeg kom meg til den bean, nei, til den wishroben som var her. Haha! What, det er over den? Det var ikke helt det jeg så for meg, men nå kommer vi oss hit. Vent, hva kan jeg gjøre med denne? Hallo, jeg vet ikke helt. Åh, du, sånn, så klart, of course. Jeg litt smart, faktisk, noen ganger. Noen ganger så jeg litt smart. What? Bossnøkeren allerede? Vi har ikke funnet kompass engang. Men bossnøkeren, den har vi liksom. Ja vel. Ok, men det er jo fint. Jeg tror ikke dette tar oss dit vi vil være enda. Vi har ikke nok ting. Men jeg kan sikkert deaktivere den, ja. Stemmer. For da er det et rom der. Ok, la oss fortsette. Dette tempelet virket liksom rett fram på en måte. På en måte så gjorde det, og det liker jeg litt. For da tror jeg kanskje ikke dette blir sånn alt for langt. Og det er veldig hyggelig. 50 rupees, ok. Good, good. Haha, nå visste du om, nå har du ingen sjanse. Nå kommer jeg direkte til deg. Au. Og der lagde vi en firkant. Og det er sikkert kompasset, tenker jeg. Nå er jeg her oppe igjen, og nå tror jeg vi skal klare å komme oss til det... Den... Vi prøver en gang til. Nå tror jeg skal klare å komme meg til den kisten. Så la oss gå her. Over brua. Og droppene her. Og får. Jeg regner med det er kompasset. Hæ? You got a Hylian shield? Du, jeg blir forvirret i hver eneste tempel. I forrige tempel var det den blå drakta, og nå får vi Hylian shield. Dette kan beskytte deg mot magisk angrep. Dude, se så kult. Å, dude, det er dritnice. Det passet kjempegodt med den blå tuniken også. Det var ikke det jeg forventet å finne, men det er jo skikkelig nice. Det er mye morsommere å finne det enn kompass i hvert fall. Det er sikkert og visst. Ok. Jeg har ikke en small key da. Så jeg vet ikke helt hvor jeg skal gå herfra. Skal vi se. Hva er det jeg må gjøre? Må jeg opp igjen kanskje? Det kan være jeg må vekk herfra og opp. La oss gjøre det. Nå har vi Hylian shield. Og den big keyen. Jeg må komme opp der på en eller annen måte og få tak i den kista, men hvordan? Det er det store spørsmålet. Gikk vi denne veien? Husker ikke. Og ja, stemmer, vi kommer oss ikke noe sted der. Jeg må klare å komme over her på en eller annen måte. Funker dette? Nei, det funker dårlig. Se den nøkkel her oppå. La oss se, hva er det jeg faktisk må gjøre her? Du, her har jeg ikke vært, jeg har ikke vært her. Jeg har ikke vært her enda. Åh. Ok, dette må gjøre et eller annet. En kiste? Er det en small key, kanskje? Der er kompasset. Kompasset har vært her hele tiden. Kompasset har vært her hele tiden, og så har jeg liksom fått både big key og Hylian shield først. Det er jo veldig fint. Ok. Au. Oi, nei, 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 nei. Men er dette lurt? Ja, det er kjempelurt, kanskje. Vi ser, venstre eller høyre? Vi starter med å gå denne veien. Oh, en knapp. Som åpner den døra. Men mens jeg først er her oppe, så vil jeg bare se hva som er på andre siden. Før jeg går inn den døra der, liksom. For den døra kan jeg jo komme meg til på andre måter enn via veggen. Så mens jeg er her oppe, så vil jeg bare gå og se hvor jeg kommer igjen. Det ser veldig dårlig ut. Men forhåpentligvis tar den meg tilbake til der jeg var. Det gjorde den. Ok, det er ikke noe spennende her oppe. Vi må komme oss litt høyere opp. Så det får bare være. Da kan vi gå inn og se hva som faktisk er under her da. Skal vi se, vi har blobber. Alle blobbene er beseiret, la oss gå opp. Vi har en warp. Men jeg føler det var noe på andre siden. La meg gå tilbake igjen. Det var noe her, var det ikke det? Hvor er den ta meg? Jeg burde tatt nøkkelen først, kanskje? Å nei, du, det gikk til et riktig sted, faktisk. Der fikk vi nøkkelen, small key. Ok, veldig bra. Da har vi både en big key og en small key. Jeg vet hvor small keyen kan brukes, så nå må jeg bare komme meg tilbake dit. Men først må jeg utforske litt rundt her også. Hvis jeg går inn i denne teleporteren her, og så til neste teleporter, så tar denne meg sikkert ut til den hjertedelen, kanskje.
Det tror jeg kanskje den gjør. Ok, vi må bare lage sånn vei her. Jeg liker ikke disse, for jeg synes det litt sånn vanskelig å vite hvor jeg skal plassere isen. For som du ser, så blir isen ofte plassert alt for langt unna. Og så dette ut i lavaen. Ok, jeg tror jeg har lært trikset nå. Så det gikk ganske greit faktisk nå. Yeah! To til, så får vi et nytt hjerte. Det var skikkelig verdt det. Og da kan vi gå tilbake til der den small keyen trengtes. Jeg kommer helskinnet tilbake, og jeg må gå via portalen naturligvis. Fordi den veggen var i veien. Det fortsatt noen kister her jeg ikke har fått tak i da, så jeg vet liksom ikke hva jeg må gjøre for å få tak i de. Det et godt spørsmål. Å, du, jeg har ikke en snarvei ned. Jo, det har jeg. Jeg bruker denne, så kommer jeg meg ned der jeg skal. Da vi tilbake ned i kjelleren. Så mener jeg det var et eller annet sted på siden her. Eller hvor var den egentlig? Vent. Hæ? What? Det har ikke jeg sett. Hør nå. Vent nå litt her. La meg prøve en ting. Jeg er her, men jeg så der borte. Og jeg kom meg ikke den veien. Ah, for jeg så det var en sånn broting der borte også. Men jeg kommer meg ikke den veien, så hva skal jeg gjøre da? Vet ikke. Jeg må sikkert komme ut fra et annet sted da. La oss løpe denne veien. Og over her. Her trengte vi nøkkelen. La oss gå inn her. Jeg har så mange monsterdeler, men jeg aner seriøst ikke hva de er til. Au! Jeg aner ikke. Ingen anelse. Vi har en knapp som lager plattformer for oss. Ok. Veldig hyggelig. Hjelp. Ta meg over her. Thank you very much. Men jeg liker dette tempelet, for det var ikke så veldig langt. Jeg liker templer som ikke er sånn alt for lange. Dude, jeg var ikke klar. I was not ready. Trenger en nøkkel til her, se. Skal vi se. Oi, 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 oi. Ja, hva hjelper dette meg da? Vent, la meg prøve en ting. Se hvis jeg tar fra hookshotten, det hjelper sikkert ikke, men... Hallo? Vent, hva? Hva er poenget med det her? Men hva er det jeg ikke skjønner? Hva er det jeg skal? Hva er poenget? Skal jeg gå til denne? Det hjelper meg ingenting. Hva er poenget med å komme over dit? Det er jo ikke noe poeng. Egentlig. Fordi jeg kommer meg ikke opp dit. Jeg må opp hit, og så kommer jeg meg dit. Og jeg tror jeg vet det. Jeg må... Nei. Jo. Du, jo. Jeg tror jeg vet det nå. Jeg tror jeg måtte senke den. For nå burde den være lavere, som vil si at jeg ikke krasjer. Og på den måten kan jeg komme over her. Der har vi det. Oh my god, det tok meg lang tid, ass. Det tok meg mye lenger. Men hva er poenget med det her, da? Hva er poenget? Dette hjelper meg ingenting. Dette hjelper meg ingenting. Hallo? Seriøst, jeg skjønner ikke poenget. Hva er poenget? Hei. Du, jeg skjønner ikke en dritt. Hva er poenget? Hva er det jeg misser her? Det står også at det skal være en kiste et eller annet sted der, men jeg aner ikke hvor det skal være. For dette er jo basically bare snarvei bort hit. Hva er vitsen med det der? Jeg skjønner ikke helt greia. Jeg trodde jeg var straks ferdig, og så bare går rundt her og surrer, for jeg skjønner jo ikke en dritt. Av hva det er jeg skal gjøre, liksom. Jeg må sikkert få tak i den kisten der. Det er sikkert den som har nøkkelen, tenker jeg. Må sånn komme meg dit, da. Der er en nøkkel. Men da må jeg komme opp dit. Men hvordan gjør jeg det? Hvis ikke det er en vei her på siden. Aldri vært så forvirret før, jeg. Går dette? Nei, nei, ikke si at det var så lett hele tiden. Kødder du med meg? Var det seriøst ikke verre enn det der? Døren er fortsatt stengt, da. Men allikevel, var det alt jeg hadde måttet gjøre? Og så har jeg gått og surret hele veien. Det er altså en knapp der. Men jeg aner virkelig ikke hvordan jeg skal komme meg dit. Og du, det tror jeg vet det, faktisk. La meg bare gjøre det mens jeg er i dette rommet. Nei, jeg kommer ikke over dit. Det er problemet. Så jeg får ikke tatt i den spaken. Ok, men jeg tenker ikke på den akkurat nå. Det er sikkert, forhåpentligvis er det kister jeg ikke trenger. Jeg håper ikke det er noen flere nøkler eller noe.
For nå har jeg nøkkelen jeg trenger. Jeg skjønner fremdeles ikke vitsen med den greia jeg lagde som bare tar meg rundt i en sirkel. Jeg skjønner ikke helt poenget. Hva er poenget med det der? Det gir ingen mening, det tar meg bare tilbake. Det tar meg bare rundt i en sirkel. Jeg skjønner ikke helt liksom hva poenget var. Hjelp! Oi, oi, oi. En knapp til. Som lager de. Ja vel. Jeg ser fortsatt ikke helt hvordan det skal hjelpe meg, men vi får gå ut og så får vi etterforske litt. Hva er godt for dette? Åh, det er et hemmelig rom. Haha, jeg skjønner. Sneaky, sneaky. Greit. Hva er greia i dette rommet? Åh. I understand. Vi må bare slippe en stor sånn isklump ned på den. Magi. Hallo? Åh, du, det var skummelt, ass. Oi. Ok. Jeg har greia nå. Jeg skjønner hva jeg skal oppe her. Jeg skjønner fortsatt ikke hvordan jeg skal komme meg til de andre kistene her oppe. Men det får bare være. Vi kom oss gjennom tempelet. Jeg brukte så mye unødvendig tid bare fordi jeg ikke hadde den ene nøkkelen som jeg drev å surre rundt for. Men nå er vi klare for å ta bossen i Turtle Rock. Dette tempelet her føltes mye kortere ut enn vanntempelet, så det er jeg veldig fornøyd med egentlig. Vi er tydeligvis ikke rett hos bossen enda. Nei. Seriøst, enda flere av disse. Jeg orker ikke å styre med dere. Men jeg måtte det. For å komme inn til bossen, tror jeg. Ok, folkens, er dere klare? La oss hoppe ned her og se hva slags boss som venter på oss her i Turtle Rock. Er det en skilpaddeboss, må man tro? Ser den litt sånn ut? Eller en vulkan? Den ser i hvert fall illsint ut. Jeg regner med å slippe is ned på den. Er det greia? Haha! Haha, ta den! Bli frossent! Get frozen! Den store, illsinte stein. Jeg vil tro det er en slags lava-skilpadde. Er ikke det litt sånn logisk å tenke det? Hvor lenge har du tenkt å gjøre det der? Au! Lenge nok, tydeligvis. For at jeg ble skadet. Vær sånn ikke gjør det der igjen, for det var ikke veldig hyggelig av deg. Smak på denne. Det funker ikke, tror jeg. Hjelp! Link, du er så treg. Du blir raskere. Det liker jeg ikke. Løp! Ok, den stopper etter hvert. Takk for det. Den virker veldig lett da, egentlig. Men dette kan hende er bare fase nummer 1, som det ser ut som vi ble ferdig med nå. Hva skjer nå i fase nummer 2? Det virker som de fleste bossene har to faser. Jeg visste! Du, den bossen der ser identisk ut som den i Link's Awakening, gjør den ikke det? Jeg tror det. Den ligner veldig... Nei! Ikke på bossen, men den ligner veldig på selve inngangen til Turtle Rock. For du må slåss mot en slags skilpaddeboss før du kommer deg inn i Turtle Rock i Link's Awakening. Den ligner jo helt identisk på den. Mer eller mindre. Du, Ice Roden var skikkelig fint å bruke for å holde den på avstand, altså. Jeg håper det gjør nok damage til skaden, for da slipper jeg å komme nærme med sverdet mitt og bli drept. Au. Skjoldet funket ikke så bra mot store skildpadder laget av lavastein. Oi, oi, oi. Jeg tror jeg heller burde fokusere på Ice Roden. Litt tryggere. Du, det trenger ikke rupis, det trenger hjerter. Det er hjerter jeg trenger. Ikke rupis. Å nei. Hva skal jeg gjøre der da? Spill, hva har du tenkt at jeg skal gjøre der? Den har ikke mye liv enda. Den har blitt helt manisk. Feil knapp. Jeg har byttet til pilene, tror jeg. Skyt! Jeg vil helst være på avstand. Jeg er veldig glad jeg har den feien i hvert fall. Oi. Det her er alt for skummelt.
Og så skal jeg komme meg vekk derfra, jeg har jo ikke tid til det. Å nei. Jeg er så glad, jeg har både double defense og en fe. Ellers tror jeg ikke jeg hadde klart det, rett og slett. Jeg tror ikke jeg hadde klart det uten. Faktisk ikke. Kom igjen, dø da. Hvor mye liv skal du ha? Jeg ser deg snart dø. Kom igjen. Nei, jeg rekker aldri å komme nærme nok. Fader. Å, herregud. Kanskje det funker å bruke skjoldet, jeg aner ikke. Å, vi klarte det. Det var sykt stressende. Jeg har et halvt liv igjen. Jeg hadde heldigvis en fe i bakhånd da, men allikevel. Hvis jeg hadde hatt den grønne drakten min, så hadde jeg vært død for lenge siden, liksom. Så det var egentlig veldig bra at jeg gjorde Swamp Palace først, for da fikk jeg double defense med en gang. Oh, Impa! Er det du som er inne i Turtle Rock? Gi meg det hjertet der. Nice, nå har vi 9 hjerter. Jeg trenger alle hjertene jeg kan få, sånn seriøst. La oss redde Impa! Vår andre Sage. Det gikk fort, 2 Sager på 2 episoder. Og der har vi Lady Impa. Ah ja, Link, her er du. Jeg burde ikke ha tvilet på prinsessen et øyeblikk. Du er helten av vår tid. Og for en fantastisk helt du er. Du har klart så mye for å komme deg så langt. Men mens Hyrule møter den samme skjebnen som i de gamle legendene, så har du mye mer du må holde ut. Du må finne de sagene som er igjen. Når vi har blitt samlet, så vil vi hjelpe deg å gjøre det samme som helten av legenden gjorde for lenge siden. Så vær så snill, redd resten av oss, Link. Takk så mye, Impa. Whee! Nå har vi Sora Queen og Impa Limpa. La oss gå ut herfra. 2 sager, 5 igjen. Dette går i radig. Jeg tviler på at det blir et tempel per episode. Oh, hva skjer nå? Hva er dette? Åh, kjære Zelda. Hva er det å være en prinsesse fra et kongerike som er så blest av så mange gledelige slutter? En gang i tiden så var Lorule også et sånt sted. En gang, men ikke lenger. Lorule var akkurat som Hyrule, så veldig vakkert, så veldig lovende. Vi trenger en helt, og din Link er fabelaktig. Vi fortjener alle en happy ending, gjør vi ikke det? Jeg kan bare håpe at Link vil seire. Yay, vi klarte det! Vi ble ferdig i Turtle Rock, folkens! Ok, så i neste episode er det enda mer dungeon lighting, så vi får se om vi finner i neste dungeon. Og tusen takk for at du så på denne videoen av A Link Between Worlds. Om du likte den, legg igjen en like på videoen, og abonner på kanalen hvis du ikke er abonnert fra før, så ser jeg dere neste gang. Ha det bra!